Se du blir sett nå! Au, au, au! Granat! Ligger du nede? Nei. Han. Ab! Ut! Nå ligger jeg nede. Var det noe spesielt det brenner på? Ja! Nice. Hva, hva? Testicle shot. Å, du fikk den? Ja. Jeg så den bare... Faen. Nice. The fucking bridge is falling down, falling down. Nei, det er ikke. Jo, det er. You brought the fucking Gustav down, Gustav down. Du? Ikke si at det lukket seg igjen. Jo. Fy faen! Altså, hva er problemet? Your partner has left the game. Ja, mission result. Vi completed da, i hvert fall. Nei, for faen! Du, Espen? Ja? Yeah. Jeg har ikke loadet inn engang, og det lukket seg. Men før noe skjer, jeg må på tass. Ok. Og hvis det har lokket seg, kommer det opp igjen. Da kommer jeg inn igjen. Ok. Brubb. Wippo, wippo, dance with me. Be with me. Run with me. Young man, there's a place you can go. I say, young man, when you're short on your dough, you can stay there. And I'm sure you will find many ways to have a good time. It's fun to stay at the YMCA. It's fun to stay at the YMCA. Hei, guys! Faen! Kevin! Ball charge! Han. Kom, plukk meg opp. James? Åpne døren, er de snill. Ha, fy faen! James! Åpne døren, er de snill! Fuck deg, ass. Nei, ikke skyt, da! Heal! Og så healer den igjen. F! Trykker venstre musikknapp. Nå skift da! Jeg synes den var fin. Han, du driter å drepe folk, eller jeg gir meg viktig arbeid. Jeg bomma! Jeg bomma! Jeg trav. Ok, det der tenkte jeg ikke jeg på. Jeg skyter, altså han slørte båten ned. Jeg ser den. Dude! Å, oh, det var deg. Faen, sorry. Nei, ikke da! Ikke da! Jeg ser den. Dude! Faen! Dude! Kom igjen! Hitta for faen. I helvete! Du, ikke gjør det der, ja! Jo! Du kastet granat mot meg! Kan du drite i, eller? Jeg holder på å dabbe! Jeg holder på å dø.
Hvis vi fortsetter sånn, så dem jeg! Au! I fucking hate you! So much! Ok, ja du gjør det, ja. You have no fucking clue! Det er bra det. Vi starter jo på nytt, jeg start. Nei! Faen! Men så... Hva slikker jeg? God, man! Takk deg! Jeg kjenner seg skyter den på warheaden. Ingenting. Ja. Jeg håper på noe litt mer spennende med noe. Dette kommer til å gå bra. Det gikk ikke bra! Faen gjorde du nå! Jeg rekker jo ikke å komme frem en gang, det burde jo da var... Nå kjeft deg! Fy faen! Tasty! Faen. Tasty? Tasty. Åh. Åh! Ja! Tasty shot! Båsture, Paul! Nice. Nå er det bare... You got fucked. You got made, man. Nei. Sånn, da er det bare å destroy tanks. Nei! Fy faen! Jeg vet ikke hva som skjer. Hæ? Der. Hå? Jeg vil ikke plukke dem. Hæ? Hold her der! Hold her der! Granat! Løp, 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 løp! Jeg vet ikke det da. Sånn, er den hvertfall der. Ja, ikke. Nei! Why? Just why? Hva er det du gjorde for noe? Jeg bare skjøt på like. Nå må jeg en dag... Nei, jeg skjøt granaten som var på han henne min. Ah, din kuk! Ikke gå mot den tegnsen. Fuck deg. Han, du drit igjen, jeg prøver å bevege meg. Og du strøy av tanksen. Just so you know. Hvor faen ble det da, den jævla... Tertial chargen, der. Hva faen gjorde du det da? Jeg gikk en tur på stien og hørte skogen trop. Jeg hørte jeg fra lien en jøk som tar koko. En jøk som sa koko? Nei, jøk! Åh, makes sense. Football. What? Det der, ja! Optional objective, det der, ja. 404. Se hvor nyttig jeg har vært, da. Fy faen. Altså, hva skulle du gjort uten meg? 83% accuracy. Og det var det. Det var det. 3 kills som du ikke fikk. Ja. Skal vi gå silent? Tenkte å prøve det da. Faen! Han der! Dø! Gjør! Tugg! Hva til deg lort har gjort? Gå og legg deg!
Oh, hva faen er det for noe? Åh, oh, shit. Sikkert bare at selv om... Hopp ja. Inne! Jeg går vei. Hopp inne! Åh, gå vekk derifra! Åh, oh, fuck, jeg prøver pup! Pupipa-pupapapa. Au! Bakfra, Espen! Alle kanter, Espen! Løp, Espen! Jeg dør, Kevin. Ah, me too! Au! Fuck me! Overalt inn i loven! Hopp i loven! Overalt inn i loven! I loven! Å, oh, fy faen! Nei, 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 nei! Ikke opp i stegen! Oh, I can't make it! I have a dream! Fy faen! I have a dream! Nei! Vent litt, jeg må heal meg først. Nei, ikke til å dra på! Sniper! Er den bak også? Au.